Her på Historisk museum så tar vi vare på masse forskjellige ting fra middelalderen. Akkurat inne i rommet bak meg her har vi en utstilling vi kaller Forvandling, hvor vi har samlet masse av den nydelige kirkekunsten vi er så heldige å få ta vare på. Så nå skal jeg ta dere med inn i middelalderens verden og vise noen av de tingene vi har her. Her har vi en statue fra overgangen 1400-1500-tallet. Den er fra Berg på Senja i Troms og er sannsynligvis importert fra Nord-Tyskland. Og her kommer vi i møte med en legendarisk skikkelse. Her har vi Sankt Anna, mor til Jomfru Maria, som sitter med Jomfru Maria og sannsynligvis Jesusbarnet på fanget. Etter føttene å dømme har Jesusbarnet vært her, men av en eller annen grunn er mye av ham borte. Vi vet ikke helt hvorfor. Sankt Anna, hun er en legendarisk skikkelse fordi vi møter henne aldri i Bibelen. Hun blir aldri nevnt. Men i middelalderen vokser det opp en stor legende rundt henne. Og hun blir et veldig viktig symbol for betydningen av morsrollen. Og her ser vi det fryktelig godt. Fordi ikke bare er hun her avbildet sammen med Jomfru Maria og Jesusbarnet, men hun er det de sitter på. Hun er det som gir plass til dem. Ofte så ser vi at når Jomfru Maria og Jesusbarnet blir avbildet sammen, så er Jomfru Maria ikledd en rød kjole som symboliserer jorden, og en blå kappe som symboliserer himmelen. At himmel og jord forenes i henne. Her ser vi derimot at det er Anna, moren hennes, som har på seg det røde, mens Jomfru Maria er kledd i blått. Som viser at det er gjennom disse tre at himmel og jord forenes. Hadde man ikke hatt Sankt Anna, hadde man ikke hatt Jomfru Maria, og derav ikke Jesusbarnet. I tillegg kan man se på fjeset hennes hvor livaktig hun er. Hun har sterke farger, øynene hennes er klare og blå, og hun er musset i kinnene. Hun lever, hun er tilgjengelig, og hun er til stede. Vi finner flere avbildninger av disse tre sammen fra middelalderen. En annen slik har vi her borte. Dette er også en avbildning av Jomfru Maria og Jesusbarnet og Sankt Anna. Her sitter ikke Jomfru Maria og Jesusbarnet oppå fanget hennes. De sitter ved siden av hverandre, men du har igjen foreningen mellom himmel og jord. Denne statuen, den er fra 1400-tallet. Vi er ikke helt sikre på hvor den er fra, men den skiller seg veldig ut, fordi her har Anna faktiske tårekanaler. Det er plass inne i hodet hennes til å fylle det med vann og en blanding av olje, som gjør at det rett og slett triller ut av øynene hennes og nedover kinnene. Se for dere at vi er i en kirke. Det er lunt, det er masse talglys, statuen er delvis forgylt så den skinner. Kanskje du har det vondt, kanskje du trenger trøst. Du kommer opp mot denne statuen, og du ser at hun gråter. Kanskje hun gråter sammen med deg. Du finner trøst og omsorg hos denne skikkelsen. Et stykke treverk som ved hjelp av litt maling og tro rett og slett blir forvandlet til et møte med det hellige. Det var ikke bare den hellige familie som ble avbildet i middelalderkirker. En stor del var også viet til helgener og apostler. En slik en har vi her borte. Dette er Paulus, apostelen Paulus. Og han ser vi her ikledd i rødt og gull. Det vil si, selve kjortelen hans, den er en form for bladsølv som gjør at når den får lys rundt seg,
virker det nesten som den skinner av seg selv. Denne statuen her, den er fra Vestgausdal, og den er fra slutten av 1200-tallet. Og denne statuen er en av de best bevarte statuene fra middelalderen i hele Europa. Se på kappen hans, rødfargen som stråler, skjegg og hår hans som nærmest glitrer. Her har vi også en veldig tydelig måte å se hvordan man avbildet helgener og apostler på. Paulus bærer med seg Guds ord i form av en bok, og som veldig mange andre martyrer, folk som har dødd for troen sin, så bærer han med seg det som tok livet av ham. Ifølge legenden så blir han halshogget på ordre av keiser Nero i Roma. Og han bærer med seg sverdet. Her i hånden hans ser vi et sverd, det vil si restene av et sverd. Man ser hjaltet fra sverdet i hånden hans, selve bladet er borte, men han bærer med seg sin egen dødsårsak. I tillegg så er det faktisk noe han står på, noe han har beseiret, noe han har kommet over. Og det er ingen ringere enn keiser Nero selv. Han ligger her ved føttene hans med krone på hodet, og Paulus står oppå ham. Dette har han kommet over i døden. Han har beseiret Nero. Den hellige familie, den blir avbildet på veldig mange forskjellige måter i middelalderen også. Her har vi et annet eksempel. Dette er ikke mor Anna, jomfru Maria og Jesusbarnet. Nei, her har vi kjernefamilien. Her sitter jomfru Maria med Jesusbarnet på fanget. Og helt nederst, ved føttene til Maria, så sitter Josef. Han sitter godt ikledd middelalderklær. Og han sitter og lager mat. Han lager litt grøt til sin nybakte forlovede og deres nyfødte sønn. Vi vet at dette er rett etter at Maria har født, fordi ved siden av Josef så har vi en krybbe og noen staller som står der. Så her har vi kanskje en pappa som tar vare på det lille barnet sitt og forlovede. Og så har vi en annen måte vi også ser og får et veldig sterkt møte med tro og med det hellige på. Fordi her har vi Jesus på korset. Dette krusifikset er fra 13 kirke i Gudbrandsdalen og er fra siste halvdel av 1300-tallet. 1300-tallet det er et århundre som er veldig preget av sosial uro, av krig, av hungersnød og ikke minst pest. Veldig ofte når man ser avbildninger av Jesus på korset fra tidligere århundrer, for eksempel 1100-tallet, blir han ofte vist som en seirende konge på korset. Han beseirer døden, og han er rakrygget, han strekker armene rett ut. Men dette begynner å endre seg etter hvert. Alt det man gjennomgår endrer måten man ser og opplever Gud på. Og her ser vi virkelig et skifte i dette fokuset. Ingenting har endret seg i bibelfortellingene, men det man velger å fokusere på, det som blir det viktige, det endrer seg. Her har vi Jesus som henger på korset. Hele kroppen hans er dekket i piskeskader fra en type pisk med 3 metallknotter på tuppen. Det er det nesten kyllingfotaktige mønstret man ser på ham. Hele ansiktet hans har et uttrykk av å være utslitt. Han har vondt, han er sliten. Det fosser blod fra alle steder han er festet til korset, og fra en stikkskade i brystet hans. Og hele mannen henger som et slakt på korset. Her får vi virkelig et inntrykk av det å møte en Gud som også lider. Møte en Gud som har forståelse for det man går gjennom. Og sannsynligvis har dette nærværet vært viktig. Det korset her har nok hengt relativt tilgjengelig, fordi vi ser på knærne og det ene låret til Jesus, så er det mennesker som har vært borti ham, som har tatt på ham. De har trengt å ha nærhet. Se for dere en gammel kone som kneler
og strekker ut hånden sin for å kjærlig stryke over kneet til Jesus. Og her får vi et veldig, veldig sterkt møte med menneskene i middelalderen. Det er ikke bare ting. Det var ikke bare kunst. Dette er brukskunst. Dette er ting som er forvandlet til å bety noe mer, og som var viktig for mennesker. Et veldig tett møte på noe av det viktigste i livene deres. Det er et annet sted vi får et veldig direkte, nærmest, møte med mennesker fra middelalderen. Og det er nemlig under kirkegulvene. Det er gjort veldig mange utgravninger av kirkegulv fra middelalderen. Og en ting som popper opp mer enn noe annet der, det er mynter. Det å ofre til lokalkirken, til Roma, pilgrimsferder, korstog. Det var en veldig vanlig praksis som stammer helt tilbake til oldkirken i kristelig forstand, og som vedvarte opp igjennom. Og man lurer på om noen av disse myntene man finner under kirkegulv kan være et tegn på at folk faktisk har offret direkte nærmest til Gud. Lagt mynter ned under kirkegulvet som et tegn på et offer fra deg selv. Samtidig kan det også være at dette er mynter som har falt ut. Kanskje de har dettet ut av pengepungen eller hånden mens man har hentet inn kollekt, og så har de falt mellom sprekker i gulvet. Kanskje det er en god kombinasjon. Vi vet i hvert fall at dette med å gi offer, det var en veldig viktig del av troen. Kanskje det gjorde at flere følte at de kom nærmere til Gud. Det er i hvert fall fint å se. Det var veldig tydelig at her er det direkte mennesker vi er i kontakt med. Disse myntene har tilhørt konkrete enkeltmennesker, som vi nå får et lite blaff av ved at vi finner de i ettertid. Et annet sted vi også får et veldig tydelig møte med trosbildet og hvordan det kan ha vært å leve i middelalderen, det er i kirketaket. Her har vi det som er igjen av taket fra Ål stavkirke. Dette er fra den delen inne i kirken som kalles koret, det vil si ved alteret. Og her har vi masse bibelfortellinger malt på alle sider. Helt øverst så ser vi at Gud skaper verden. Og her borte har vi Adam og Eva som sitter helt nakne i Edens hage. Og de sitter jommen meg og spiller brettspill. Kanskje det viser at det å ha mye tid var noe man forbandt med å ha tid til å sette seg ned og spille spill. Vi ser også bilder av at Maria får besøk av engelen Gabriel. Jesus blir født, og den hellige familie, Josef, Maria og Jesusbarnet, må flykte til Egypt. Men de delene av taket som er størst, de viser bilder fra påsken. Her bak har vi bilder fra Jesu siste måltid, nattverdmåltidet. Og her har vi Jesus som henger på korset. En ting som gjør at akkurat disse to bildene også skiller seg ut, er at de er enda mer forseggjorte enn alle de andre. Dette var nok reservert malermesteren. Detaljene er rikere, fargene er sterkere, ansiktsuttrykkene har mer i seg. Så det forteller oss at julen når Jesus ble født, det var viktig, men den aller største feiringen i kirkeåret, det var påsken, når Jesus dør og gjenoppstår. En ting som skiller middelaldermennesker litt fra oss i dag, det er at de kunne kanskje ikke lese bokstaver og tekster på samme måte som vi gjør. Men en ting de var kløppere på, det var å lese bilder. Og malerier og skulpturer inne i kirker, de var de flotteste billedbøkene som fantes i middelalderen. Dette museet og denne salen rommer på så mye mer. Her kan dere virkelig fordype dere inn i middelalderens verden, og hvordan det var å leve i middelalderen
i Norge. Så jeg anbefaler dere det på det sterkeste å komme hit, gå rundt fysisk og se på alle disse vakre, flotte bildene. Og også sjekke ut nettsidene, hvor vi har masse mer informasjon. Tusen takk for at dere tok dere tid til å se på.